velkommen til årets første kveldssending her på X2 TV. Mitt navn Sindre, og dette Camilla. Vi skal være programledere gjennom hele X2-festivalen. X2-festivalen endelig i gang, og til tross det dårlige været, så har vi startet med et par av sportene. X-Wave, Triple X og X-Creek de sportene som har skjedd i dag. Ja, værgudene var kanskje ikke helt på vår side i dag, men det hindret likevel ikke festivaldeltakerne fra å ha det gøy. To av gutta de tok turen bort i Møre Skatehall. La oss se på hva de drev med. X-Skate en av sportene som skal foregå i morgen. Og med oss i studio i dag så har vi deg, Magnus Mongstad. Hei og velkommen. Hei, hei. Takk. Hvordan har festivalen vært så langt? Festivalen har så vidt begynt, så jeg har ikke fått opplevd så mye. Men det lille jeg har opplevd, så ganske kult. Gøy at jeg er i gang. Har du vært mye i hallen og rigga, kanskje? Ja, litt ram. Det har vært en liten periode nå før X2 at det en del bygging da, ute i hallen, så det har blitt en del timer, så det sånn. Riktig, og Mørehallen den sto klar til X2, gjorde den ikke? Det gjorde den. Og hvordan var det den kom opp? Den har egentlig kommet opp på frivillig arbeid gjennom to år nå. Så nå i går så ble den siste malestrøket gjort da. Og hva vi kan forvente av konkurransen i morgen? Det dere kan forvente, eller det vi kan forvente av den konkurransen i morgen, det jo fete triks, selvfølgelig, og det jo god stemning, rett og slett, og det god stemning. Hvis du skulle på en måte, eller hva slags type konkurranse vil det være? Vil det være en, jeg har hørt noen si ordet dra på konkurranse, vil det bli det? Det kommer det helt annet på, men vi har delt opp sånn at du har en ramp-konkurranse og en street-konkurranse, som du deler de to kategoriene opp da. Og på en måte i rampen så vil du få en jam, hvor alle kjører, sånn, ikke samtidig, men en etter en da. Og så er det om å gjøre hva kjører best. Og i street-konkurransen så vil du kjøre en og en, og da vil du få en gjennomsnittlig karakter da, eller poengsum da. Ja, riktig. Ja. Hvor mange er det som har meldt seg på cirka? Det cirka rundt 20, forventet 20 stykker da. Alt fra dame, herre og junior. Stilig. Yeah. Er det noe andre? Jeg har hørt noen rykter om en wallride-konkurranse også. Ja, vi får se. Det har vi tid. Og ser vi at folk er gira på å dra på litt, for det er en ganske høy wallride der. Det kan gå ganske svært, for å si det sånn. Så sats på det. Har jeg sticker på den oppe på veggen. Ja. Riktig. Ja. Men er det slik at du har noen favoritter, eller noen du vet som har utmerket seg tidligere, som vi kan forvente at vil skate i morgen? Ja, absolutt. Det første året vi arrangerte X-Skate, så var jo Markus Vegge her. Og da tok jo han med seg førsteprisen hjem, da, som var på hele 5000 kroner. Og han er vel her i år også? Han er her i år også. Vi får se, da. Vi får se. Er det noen av de lokale gutta vi kan forvente at gjør det bra? Ja, det er noen av lokale gutta begynner å dra på skikkelig. Så vi forventer høy faktor av drapefaktor, for å si det sånn. Hva er det vi kan glede oss mest til, da? Under konkurransen? Ja. Nei, egentlig at det er kult å være her og se på. Lokalmiljøet. Dette er jo noe som ikke er så ofte i lokalmiljøet. Det har ikke vært skatekonkurranse her før nå. Det er jo utenom det vanlige, og det er fett å komme og se på, bare at miljøet møtes, og ja, det blir en konkurranse ut av det. Det sånn. Og med tanke på regn og sånn, tja,
det var det innehållet. Så samma om det regnar katta eller inte så blir det skate. Så för tillskuret så kan det vara en idé att ta turen dit imorgon. Absolut. Jag vill kämpa en törr upplevelse så en törr men häftig. Ja, en törr men häftig alltså. Men när är det startar det? Konkurrensen startar klockan 2 eller lite efter 2 så blir det warm up runt klockan 1 då. Har du något sitt till tillskuarna för vi wrapper upp? Kom och möt upp och se. Det blir fett. Det blir god stämning och kanske blir stoka på skater själv. Ja. Tusen tack till dig Magnus och så hoppas jag det blir en knakande bra konkurrens imorgon. Tack för det. Triple X, det är en sammanlagt konkurrens som går genom hela festivalen. Baserat på konkurrenser i surfing, longboard och frikörning så skall den ultimata brettutövaren kåras. Och extra stas är det att grenarna här, de ingår också som en del av årets Norges Cup. Den som får högst poängsum genom dessa konkurrenserna, den går av med segern och vinner en jäv pengepremie samt en triple X-statue av järn. Vinnaren, den kommer till att bli kåret på X Awards på lördag, som är premieutdelningen här på X2 festivalen. Den första konkurrensen i årets Triple X gick av stabeln idag, hvor deltagarna kastet sig ut i det iskalla vattnet på Flö för att delta i årets X-Wave. Det var 2 till 4 surfare i vart hit, hvor vinnaren från vart hit gick vidare till en finale. Vår reporter Christian, han var till stede på Flö för att checka trycket. Jag står på Flö och på Flö så har regnet gitt sig. Vinden är bra och bak mig så är det X-Wave. Men vad är egentligen X-Wave och vad säger utövarna? Vet du vad? Det ska jag prova finta så jag tar med kameramannen min ja. Så tar jag med en runda här på beachen. Vad är X-Wave? X-Wave det är en surfkonkurrens. I år är vi med i Norges Cupen så det är Norges deltagare och Norges Cup-deltagare som är ute. Rent praktiskt så är det en konkurrens där domarna dömer på teknisk genomföring. Och utförelse av tekniska bevegelser i bølgene. Hur är förhållandena på Flø? Du idag är bølgene cirka 1,5 meter stora. Där kommer vi från väst, nordväst med en lav bølgeperiod på 10 sekunder mellan kvar bølgetopp. Och det betyder att det är krävande förhåll. Det är tekniskt krävande och göra bra bevegelser på bølgene. Du har varit ute och surfat själv, vad säger du om egen insats? Jag kunde kanske vara lite bättre, men jag går nog att flyga ner. Mokasiner på Flø. Dålig idé. Det är vått. Det är lite kallt, men förhållandena är bra. Vi fick höra att höra vad X-Wave är, vad som föregår här idag. Jag tänkte vi skulle ta en liten prat med en utövare också för att höra med
om egen innsats og om forholdene sånn generelt. Så stay put, surf's up. Du, hvordan var det i dag? Du, det var bra. Det var kjempebra. Eller kjempebra var det ikke. Det var flø. Og det var greit. Men vi hørte ikke tut da. Så vi lå der ute og kava alle sammen og spurte hverandre som, har du hørt noe tut? Nei. Og da er det liksom, sier de at de ikke har hørt noe tut for at de skal lure deg? Eller sier de det fordi at de ikke har hørt noe tut? Så du ligger der og kaver og bruker kreftene dine. Og så ser du plutselig nødblikket komme på, og da er det 5 minutter igjen av hitet. Og da skjønner du at det var et tut. Så du mistenker ikke sabotasje? Nei, ingen sabotasje. Bare rett og slett litt vanskelig å høre tutet. Men sånn sett bort fra det tutet, hvordan var prestasjon, din egen prestasjon i dag? Jeg har litt lyst til å snakke om det tutet mer, jeg. Nei, jeg mener, jeg synes det var gøy, jeg. Det er gøy å være med. Jeg kom ikke på siste da, det er gøy. Fy fader, sjekk de bølgene der. Det er faktisk helt rått at det er mulig å mestre noe sånt nå. Og jeg skjønner jo at folk kommer til Flø for å se på det, for det er jo faktisk dritfett. Og i dag har det vært en kjøledag, som nevnt, men det har vært masse publikum. Og vi tok en prat med de også, vi. Det ser på X-Way, hvordan er hva sier du om forholdet her ute på Flø nå? Det har blitt ganske bra. Vi fikk faktisk... En av deltakerne som var i vann i dag var deg, Marie Milner. Hei og velkommen. Hei, takk. Hvordan var konkurransen i dag? Det var veldig kjekt. Det var kjekt med en ny plass å surfe, nye folk. Ja. Har du vært noen andre steder på Stadlandet før og surfet, eller er det? Jeg har vært i Hoddevika og Ervika og surfet en gang før. Ja, det var under NM i fjor. Ja, moro. Ja. Men hvordan var forholdene på Flø da? Bølgene var greie, de kom fint inn. Det var litt utfordrende siden det var en beach break, og det brøyd litt overalt. Størrelsen var grei, og ja, det var veldig gøy. Men det var litt kraft i bølgen? Ja, de var litt svage noen ganger. Så ja. Folk sleide litt med å komme inn i de, og av og til når folk skulle svinge, så sleide litt med det. Og hvordan var det du gjorde det i dag? Jo, det gikk bra. Jeg vant. Så jeg er veldig fornøyd med det. Ja, men det er jo kjempekult. Ja. Og de andre deltakerne i konkurransen, herre og kvinne, hvordan var nivået? De gjorde det kjempebra. Det var så gøy å se på, og det er så flinke folk. Og ja, det var kjempekult. Vet du noe om hvor mange cirka som var med i konkurransen, eller var det? Jeg tror det var rundt 20 stykk. Ja. Det er ganske bra. Det var ganske bra. Ja. Det var veldig gøy. Og hvilket stopp er det dette er i Norgescupen? Dette er andre stoppet, tror jeg. Så ja. Hvor er neste stoppet ditt da? Jeg tror det blir NM nå i høst. Så håper jeg satser på VM i høst også, i Japan. Ja. Fordi i 2015 så var du første norske kvinnelige deltaker i junior-VM. Ja. Stemmer det. Hvordan var det? Det var kjempegøy. Da fikk vi reise til Kalifornia, og det var dødsbra bølger. Det var varmt og godt, og vi fikk jo treffe alle de andre landene, og bare ble kjent med mange chill surfere, og bare fikk se litt rundt der. Du foretrekker Kalifornia fremfor Norge? Foretrekker varmen for her, i alle fall. Det er lov å si det. Men hva... Når du surfer, du kommer fra Jæren. Når du er og surfer, er det ofte mange andre jenter ute med deg? Det varierer veldig. Av og til så er jeg den eneste jenta i line-upen, og så av og til så er det flere jenter. Men jeg tror jeg bare husker en gang da vi var flere jenter enn gutter i line-upen. Oi, ja. Men hvordan er det å være jente og surfe? Føler du at det er noe annerledes, eller? Det er jo annerledes. Det er jo sine fordeler også, da. Når folk lar deg ta bølgene og sånn. Men så er det litt drit også når du sitter der alene, og alle guttene er skikkelig kompis og har en gjeng der ute. Men det er jo kjempekjekt også. Og har du noen ord, eller sånn, hva ville du sagt for at folk skal få motivasjon til å begynne å surfe? Kjøp deg et brett og bare kom deg ut. Du går ikke glipp. Altså, du går glipp av noe når du ikke surfer. Du får reise rundt. Du treffer så mange kule folk.
Og alle plassene du får reise til, det så magisk. Så det bare å starte en plass og komme seg ut. Konge. Ja. Jeg tror vi avslutter der. Tusen takk til deg, Maria. Og så ønsker jeg deg en fortsatt fin festival. Ja, tusen takk. Hver dag under festivalen så har vi en Instagram-konkurranse gående hvor du kan vinne kule premier. Dagens premie det er gavekort på Circle K og klær fra O'Neill. Så hvis du vil vinne, så er det bare å hashtagge bildene sine med X2TV, slik som du ser disse har gjort. Dette er noen av bildene vi allerede har fått inn i konkurransen, men det er ikke for sent å sende inn ditt bidrag til dagens beste bilde. Så hashtag bildet ditt med hashtag X2TV, og du kan være med i konkurransen. I dag så åpnet det seg heldigvis en luke i alt regnværet. Speedline-gutta de hadde allerede klatret opp på toppen av Rotsethornet, fjellet som ruver over Volda. Der sto de klare, og når regnet sluttet, så var de klare til å kaste seg utfor med små mini-paraglidere med ekstra høy hastighet. For å showe litt ekstra, så hadde de på seg litt morsomme effekter. La oss se på hvordan dette så ut. I fjellene rundt Volda så skal X-Bike foregå i morgen og på lørdag. I dag tok noen gutter turen opp dit for å sjekke hvordan forholdene var. Ikke bare i fjellene rundt Volda det skjer ting her på festivalen. Også i Volda sentrum er det mye folk og masse som skjer her på festivalområdet. Vår reporter Christian, han står nå akkurat nå på festivalområdet der han skal se hva som skjer. Christian, hva skjer på festivalområdet akkurat nå? Du, det som skjer, Camilla, det er at jeg er på storskjerm. Det er litt feedback, men det er ganske god stemning. Klærne mine er tørre igjen, mokasinene er fortsatt skittende og ganske jævlig. Men vi bryr oss ikke om det, for vi er varme og det er masse folk i hallen. Så jeg tenkte vi tar en liten runde og kanskje hilse på de som er her. Og følge med på meg på storskjerm. Så bare bli med. Så har vi juksa litt da. For det er jo veldig vanskelig med live og alle greiene der. Så vi har bare avtalt med de tre gutta her at de skal spørre de noen spørsmål. Og gutta, hvem er dere? Bjørn Kristoffer Storpen. Olav Filling.
Torbjørn Aksnes. Det første dag av X2, hvordan har den vært? Veldig bra. Ja, det, altså, vi har veldig store forhåpninger til X-Free. I dag har det vært bra foredrag. Ja, det første gangen jeg her, så jeg har ikke noe begrep på hva som bra og dårlig, egentlig. Er det litt uvant å være på storskjerm og bli intervjuet samtidig? Ja, litt. Men skal dere på konserten i kveld? Ja, jeg tror på det blir veldig bra. Det blir meget bra. Men, jeg tror jeg sier takk til dere, og så får dere en ny til kvelden, og så skal jeg se om jeg kan finne noe andre. Det kan jo være at jeg har juksa litt til, og kanskje funnet en annen fyr som står og venter på meg her borte, og det gjør det faktisk. Her står han. Hei du, hvem er du? Ja, Øyvind Feste, men jeg må snu meg, for jeg orker ikke å se på meg selv. Ok, men da bytter vi om. Sånn. Det, samme spørsmål som i sted. Første dag av X2, hva sier du? Nei, jeg har akkurat kommet hit i kveld, nå, så jeg kan ikke si så veldig mye om det. Men hva er måte, forventningene til festivalen? Jeg gleder meg til padlekonkurransen på Hellesylt. Det på lørdag. Ja, da skal jeg prøve å være speaker. Mm. Og så håper jeg at det kommer noen padlere der. Jeg vet ikke om det er så mange forhåndspåmeldte enda. Åh, Jesus, det er ekko. Ja, det er det som er greia med live. Det er litt sånn spennende og risky. Men sånn utenomsportslig, hva tenker du om Exo-festivalen? Ja, det beste utenomsportslige er vel kinnølle. Ja. Skal du være med på mye utenomsportslig? Jeg skal se konserten i kveld med Pascalet. Og den blir bra, eller? Ja, det vet jeg jo ikke enda. Det kan jo hende. Ja. Men hvis du skal på en måte spå, da. Spå. Jeg har hørt Pascalet før, og det var greit det, altså. Så jeg vil tro at det skal fungere. Jeg tror jeg bare sier takk til deg, og så er jeg veldig glad for at du stilte opp. Du er jo en crowd pleaser, vi hørte hvordan liksom, folk klapper her, så det er helt supert. Så skal du bare få lov å nyte kvelden, og både sportslig og utenomsportslig. Så tror jeg liksom at det blir litt mye av meg nå, så jeg blir med på all mora som er i hallen her, og så tar jeg meg en aldri så liten pils. Du får kose deg med det, Christian. Ned fosser og sklier har deltagere konkurrert i X2-festivalens padlekonkurranse X-Creek. Dette har foregått ned bygdeelva i Hellesylt. Det har vært både deltagere fra utland og innland, og dette har vært en knallstart på årets padlesesong. Som vi så her. Det var deg, Helge. Ja, det stemmer. Hvordan var forholdene i dag? Nei, det var veldig bra i dag. Vi var så heldige at vi fikk litt regn i natt. Så da steg jeg i vannstanden, og da ble det utrolig bra flow, faktisk. Så vi kan faktisk si at forholdene de var optimale? Det var faktisk optimale, ja. Men det som er litt ekstra gøy, det er at du faktisk er fra Hellesylt. Ja, det stemmer. Så det er ekstra artig at det foregår noe sånt på hjemmebane når jeg er her. Så det er utrolig bra. Merker du at du er en slags hjemmebanefavoritt? Ja, jeg er jo det da. Jeg er jo den eneste fra Heimbygda eller Hellesylt som deltar, så ja. Jeg har jo litt fordeler med at jeg er på hjemmebane.
Det vil jeg absolutt, ja. Hva var det som fikk deg til å begynne med elvepadling? Nei, jeg har vokst opp på en gard på Hellesylt, rett ved siden av Langdalselva, som en annen padleelva. Så jeg har jo sett masse elvepadlere opp gjennom oppveksten og sånne ting. Men jeg hadde egentlig aldri tenkt på å begynne å padle selv, før jeg vurderte folkehøyskole etter videregående. Og da så jeg at det var en ekstremsportlinje på Voss som tilbydde elvepadling. Og da tenkte jeg at det må jeg bare kjøre på med, for det ser så utrolig artig ut. Ja, hvordan føltes det da, første gang, når du kom på folkehøyskole og satte ut for elva for første gang? Nei, første gang jeg var i elva, så tenkte jeg bare at dette her, det går aldri bra. Da var jeg så redd, og det var så vanskelig, og alt om å være fælt. Men bare etter et par veker, så var det nok så løsnet, og da ble jeg bare bitt av basilen. Så da, det første halvåret, så tror jeg padlet nesten hver dag. Ja, for selv om du blir redd, så stopper det deg ikke? Nei, det er det som driver meg. Og du vil jo hele tiden pushe grenser, eller hele tiden liksom, være litt grann redd. For da føler jeg at du pusher grensene dine. Har du noen gang skadet deg skikkelig? Nei, aldri. Men jeg hører rykter om at du faktisk har fortsatt på folkehøyskolen, for du synes det var så gøy. Ja, det har jeg. Så i år så har du med deg folkehøyskolen hit til Ekstofestivalen? Ja, det stemmer. Jeg har med meg den ene elvelinja på folkehøyskolen. Så vi skal være litt rundt om i området her da, og padle og sånn. Altså, jeg vet ikke om alle kan padle den konkurransen i bygde elva, for jeg har bare padlet et halvt år. Men de skal i hvert fall være med og heie, da. Så det blir god stemning der oppe. Kult. Det er bra at dere kommer med litt folk og publikum. Yes. Men jeg hører også rykter om at det er ikke bare elvepadling du driver med. Du har begynt med mye mer, du, etter at du begynte på folkehøyskole. Ja, det stemmer. For det var ikke kun elvepadling på den folkehøyskolen, da. Vi har jo også en luftfortelinje med fallskjermhopping og speedflying og paragliding. Så jeg driver jo ganske mye på med det også, da. Ved siden av elvepadlinga. Ja, hva er det du synes er gøyest da? Er det elvepadling? Det spørsmålet får jeg nesten hele tiden. Og det er veldig vanskelig å svare på. For det er liksom den kombinasjonen å drive med alle de tingene. Det jeg synes er det som er det beste, eller det som er mest spennende. For når det er lite vatten i elvene, så kan jeg stikke og fly. Og når det er dårlig flyvær, så kan jeg stikke og padle. Så jeg har liksom alltid noe å gjøre på. Det er det som er det artige. Det er jo egentlig et godt tips til alle andre ekstremsportutøvere, ja, at man burde begynne med alt. Ja. Har du en oppfordring til festivaldeltakerne her på Exto? Ja, det er jo bare å ha det artig og reise rundt i området her og bare se på de fantastiske fjellene og elvene og alt som er her. Og så bare være på festivalområdet her og møte nye folk og skape god stemning. Tusen takk til deg, Helge. Så ønsker vi deg og folkehøyskolen lykke til under festivalen. Tusen takk for det. Selv om det var dårlig snøforhold i fjellet, var det fortsatt et par stykker som dro opp for å se om de kunne ta seg en liten tur. Og en liten tur, det fikk de. Dalegubben. Ja, precis. Det är ju en liten lucka efter lunch. Det är då vi borde vara och åka ner. Klockan 16. Ja, det är kanske lite sen. Det är spöregn ute nu. Regnar katter och hundar. Det kan bli en spricka i eftermiddag. Det kan lätta lite. Skådalsalen. Skårasalen. Topptur som det heter på norsk, så det gäller att ta sig till toppen nu då. Skiter vi i vädret, nu är det bara till toppen. Det ser häftigt ut. Yeah.
skikjørerne i filmen, det var Oskar Almgren fra firmaet Uteguiden og Kai Sakrisson som har tatt intet mindre enn 3 gull I freestyle I VM. Vi fikk inn mange bidrag til vår Instagram-konkurranse I dag, og nå vinneren klar. Vinneren, den ser du på skjermen nå. Det var dette bildet her som Lille My Bare Blom sendte inn. Gratulerer, du vil bli kontaktet om hvordan du skal få hentet premien din. Første dag av Expo-festivalen snart over, men for dere som på festivalområdet vil Mikael Paskalev entre scenen 22.30 og Hemiger vil fra Finland 23.45. Og I morgen så det klart for nye sporter og nye eventyr her på X2-festivalen. Klokken 11 vil det være X-Free, klokken 10 vil det være X-Bike, og klokken 14-17 vil det være X-Skate fra Møre Skatehall. Og for dere som ikke utøvere på festivalen, men fortsatt har lyst til å prøve noe ekstremt, så kan dere prøve småflybugi, eller ta det litt ned med et foredrag og mye mer. Vi tilbake med mer I morgen. Ikke glem at vi har Instagram-konkurranse I morgen også, så bare fortsett å tagge deres bilder med hashtag X2TV. Vi tilbake klokken 9 I morgen tidlig. Vi ses!